på Grand Hotel og på din bryllupsmesse, og det ikke alle som liker å bli fotografert, men vi skal jo allikevel ha bryllupsbilder. Vi må jo det. Så jeg skal ta en prat med en skikkelig ekspert. Han heter Nicky, og han har hjerteklikk. Nicky. Hei, hei. Jeg må jo spørre deg, altså, hva bør brudeparet tenke på når de skal finne en fotograf? Jeg tenker at det viktig å bukke en fotograf I tide. Sjekke type stil fotografen har. Også hva som følger med I prisen når du bestiller fotografen. Hva det brudepar lurer på? De lurer ofte på hva som følger med, for det første. Og hvem som skal være med på bildene, og hvordan gangen på en måte om bildene blir tatt på location eller I studio. Ja. Og da svarer du? Jeg tar på location. Kun på location. Hvis ikke, eller hva skal jeg si, hvis ikke været tillater det, så må man jo finne på en løsning. Da må man enten ha en studioløsning eller at man tar det der for eksempel middagen skal være, eller festen. Men jeg har holdt på I 15 år og aldri på en måte blitt avbrytt av noe vær da. Så vi har gått ut og tatt bilder hvis det har regnet, så har vi tatt det med paraply eller under tak eller under trær. Eller. Og når bruden da skal bli fotografert, det noe spesielt du bør tenke på I forhold til pudder, det å freshe seg litt opp til bildene som man må ha med seg på en sånn dag da? Ja, det jo fint å få litt sminke på før bildene, det det jo, men det jo vanlig at de i forbindelse med bryllupet. Så. Hvem det som skal være med på disse bryllupsbildene? Det veldig forskjellig. Noen vil ikke ha med familie eller forlovere, mens noen vil ha med familie og forlovere og hele slekta. Det jo ikke alle som liker å bli tatt bilde av. Nei. Nei, det mange som faktisk synes det veldig ubehagelig, og de synes at det unaturlig, og synes sjelden de heldige på bilder. Ja. Hvilke råd har du å gi til dem? Det kan du si. Jeg synes det veldig fælt selv, men det å slappe av og prøve å slippe det, være I øyeblikket, og ikke tenke så mye på at jeg der og tar bilder, og bare være der med den personen som skal gi til dem. Det noen trender innen bryllupsfoto som regjerer nå? Jeg synes det går veldig opp og ned. For min del så jeg veldig glad I de arrangerte bildene som ikke ser arrangert ut. At det ser ut som det ekte. Ikke oppstilt sånn rett inn I kamera type ting. Men at det litt bevegelse, at de prøver på seg og ser hverandre inn I øynene. Tusen takk skal du ha for praten. Bare hyggelig. Ja, det ikke så lett å bli fotografert, men det kan faktisk hjelpe å øve seg litt foran speilet, og så prøve å glemme litt at fotografen der. Så jeg ønsker dere også lykke til med bryllupsfotograferingen.